har gjort oss veldig nyttige erfaringer, både knyttet til å deployere F-35 som et våpensystem, og knyttet til å stå på den kontinuerlige beredskap med F-35 over en lengre periode. Og i tillegg til det så har vi gjennomført trening i arktisk miljø og alliert samtrening. F-35 er en meget kapabel flymaskin. Det som er spesielt med F-35 er at den kan gjøre enda mer, og den gir flyveren et enda bedre situasjonsbilde når vi først kommer i lufta. Den viktigste erfaringen er at jeg nok en gang har fått bekreftet at Luftforsvaret består av ekstremt dyktige kvinner og menn som leverer hver eneste dag, døgnet rundt, og de løser oppdraget helt uavhengig av hvilke utfordringer de møter.